Nå skal det handle om forholdet mellom ventilasjon og perfusjon i normale lunger. Vi begynner ved lungenes hvilevolum etter et vanlig utpust, FRC. Da vil de nederst liggende alveolene være ganske små, mens de øverst liggende alveolene være forholdsvis utspilte. Etter et vanlig innpust så vil de små alveolene som lå basalt ha oppnådd en større volumøkning enn alveolene i toppen. Altså, alveoler i de øvre delene av lungene vil ha ganske lav ventilasjon, mens de basalt liggende alveolene vil ha en høy ventilasjon. Så hvordan passer dette med blodforsyningen til lungene? Jo, det passer faktisk ganske bra. Det viser seg at blodtrykket i lungearterien, som jo fører venøst blod til lungene, er ganske lavt, slik at det også er påvirket av gravitasjonen. Og dermed blir de lavest liggende delene av lungene, som var best ventilert, også best perfundert. De har også best blodgjennomstrømning. Og slik er det ganske godt tilpasset opp gjennom hele lungen. Så naturen har ordnet det slik at det er et tilnærmet 1-1 forhold mellom ventilasjon og perfusjon i den normale lungen. Det ser vi for øvrig ved denne figuren. Det er ikke helt et eksakt 1-1 forhold, men for praktiske forhold er det en veldig god match mellom ventilasjon og perfusjon normalt. Ja, og oppsummeringen blir at i normaltilstanden er det tilnærmet 1-1 forhold mellom ventilasjon og perfusjon av lungene, og det gjelder enten vi ligger eller står.